Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er uke nummer to i vår Back to School-bloggserie-videoserie. I august så kommer vi til å legge ut en Back to School-video hver søndag, og i dag så skal vi legge ut en DIY-lekseorganiserer-leksehjelp-med-belønning-type ting. Det er også veldig spennende, fordi det kommer en giveaway på slutten av videoen, så følg med til slutten, så får dere vite hvordan dere kan vinne. Men da setter vi i hvert fall i gang. Til denne DIY-en så trenger du farget ark, eller vanlig ark. Du trenger hyssing eller tråd, saks, tusjer og klyper. Det første jeg har gjort er at jeg har tatt de store arka og delt dem opp i fire, sånn at jeg får i av fem størrelse. Nå skal jeg lage ukedagene mine, og vi starter da på mandag. Da skriver jeg det øverst her. Med en sånn litt kul strek under. Og så setter jeg da stjerner. Nå vet jeg jo ikke hvor mye lekser jeg skulle hatt halvt oppe på mandager. Men jeg skriver da sånn, og så har vi da et annet forslag hvor du kan skrive, da har du mandag, og så kan du for eksempel skrive norsk, matte, engelsk, er det noe, naturfag, at du skriver fagene nedover, og så bare tar du leksene bortover. Et annet tips er jo at når du har lekser, at du bruker post-it-lapper og setter det nedover her, i stedet for å skrive rett på arket, for da slipper du å lage nytt ark hver uke. Så du kan bare ta bort post-it-lappene etter hvert som du har gjort leksa, eller la det henge der hele uka, så du ser hva du har gjort. Så er det over til belønninga. Det vi har lyst til å gjøre med den lekseorganiseringen her, er at hver dag når du er ferdig med leksene, så får du en belønning under. Så da har vi tatt et lille ark som vi har delt inn i litt mindre biter, bretter jeg det i to, og så setter jeg et smilefjes foran, som vil si det at når jeg er ferdig med lekser, så kan jeg åpne opp her og se hva belønningen min for den dagen er. Og det kan da for eksempel være henge med venner. Noe som vil si at jeg vet at når jeg er ferdig med lekser den dagen, så kan jeg gå og være sammen med vennene mine. Eller så har jeg på laget noen andre forslag som ville gått mer på vårs. Sitte og se på YouTube-videoer. Geocaching. Pokemon Go. Kino. Besøke kjæresten min. Eller se en episode av Scorpion. På disse lappene så skriver du selvfølgelig hva du har mest lyst til å gjøre etter at du er ferdig med lekser. Her ser dere hvordan det blir. Jeg skal bare kjapt vise dere hvordan vi ordner det. Nå hadde vi treklipper med navndagene på, men altså enten så kjøper dere treklipper, skriver på navnene selv, eller så har dere også navnene her, så det er jo ikke krise. Men da tar vi og setter den på tråden vår. Og så har jeg klippet en litt lang tråd, sånn at han henger under. Enten så klipper du et hull i belønningskortet, eller så kan du bruke en sånn liten treklippe, sånn som vi har. Og så bare klipper du på belønningen, og så får den lov til å henge da under mandagen. For det blir belønningen på mandagen når vi er ferdige med lekser. Ta-ta! Altså, jeg hadde hatt en sånn her hadde jeg fortsatt gått på skolen, og måtte organisere meg. Jeg skulle egentlig ha gjort det kanskje enda. Men, i hvert fall, her er den ferdige leksehjelp-organiseringsoversikten. Det vi har tenkt er at denne kan jo henge inntil veggen, så da kan man liksom passe på at alle smileansiktene er ute og sånn. For akkurat nå så henger de litt sånn i løseluft og slenger. Men, i hvert fall, nå er den ferdig. Og så over til den spennende giveawayen som jeg og Pia har litt grann teasa før, og har teasa i førsten av denne videoen her. Vi har vært i kontakt med Personlig Almanakk og fått lov til å gi bort et gavekort fra dem til dere. Det er jo utrolig, utrolig morsomt og passer seg akkurat nå i den skolestarttida som vi er i nå. Vi linker nettsidene deres og alle sider og sosiale medienummer under her, så dere kan gå og sjekke ut hjemmesidene deres og sånne ting. Det dere må gjøre for å vinne, det er nummer 1, fortell oss hvor gamle dere er i kommentaren under, og i samme kommentar, fortell oss hva en av belønningene deres ville vært.
Ville det vært å sett en film, eller ville det vært å gått ut og spilt Pokemon Go? Hvem vet? Men fortell oss hva dere hadde skrevet på en av belønningslappene, så er dere med i trekninga av et gavekort fra Personlig Almanakk. Den eneste regelen vi har på den giveawayen her er at du er nødt til å gå på skolen. Om det er høyskole, eller barneskole, eller ungdomsskole, det spiller ikke noen rolle for meg. Eller for Pia. Det eneste er at du må gå på skolen. Så meld dere på giveawayen. Dere har en uke på dere. Neste søndag så trekker vi en vinner, som da blir, kommer i vloggen. Vi legger ut på Instagram, vi kan legge ut på Snapchat, og kommer da selvfølgelig i, enten i videoen eller blir skrevet under videoen neste uke. Det er veldig spennende med en sånn giveaway, så vi gleder oss masse til å kunne gi bort et gavekort til en av dere. Takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!